blir jeg tunne melk dette, Olav. Fyr i gang! Der, nå gir du. Her blir det greier. Men jeg synes du leker litt, det er helt greier nok. Her er det siste forberedelser som blir gjort foran åpen gard arrangementet på Karmøy på søndag. Nærmere bestemt på Melstokket på Østre Karmøyvei. Du må fortelle her, Olav, hva du har på gang med denne kuen? Hva dere skal gjøre der på søndag? Nei, nå skal vi få vatten inn. Og så er det da, Kim, om det er damene eller mennene som er best å melke. Og få ut her. Så da kjører vi konkurranse. Var det sånn at du lærte deg å melke i sitt i år? Ja, nei, på skikkelige kyr da. De spente også, de. Ja, men nå er det ikke så mange som melker for hånd lenger, så. Nei. Du er sjefen i bondelaget på Karmøy. Hvor spent er du foran søndagens åpen gard arrangement? Det er jo åravis siden det har vært på Karmøy. Ja, jeg er veldig spent. Jeg tror dette blir veldig kjekt. Så jeg gleder meg, men jeg er veldig sånn nervøs i forhold til hvor mye folk som kommer, hvordan arrangementet blir. Når dere skulle bestemme dere for hva gard dere skulle satse på Karmøy, tenkte dere at hvor er det vi har den galneste bonden? Ja. Nei, vi gjorde ikke det. Jeg lurer på om vi skal øke på med plastikkur, for det er jo mye mindre arbeid. Lokaliteten her hos han Olav er jo kjempeflott. Det er et fint tun, det er god plass, og han har et kjempestort redskapshus hvor det går an å ha kafé inne. Selv om det blåser veggemellom og regner og sånt, så det var en veldig god plass for å ha åpen gard. Hva dyr er det du driver med her utenom plastikkyr? Nei, da er det ammekyr, charolais, og så er det sauer. Men det er ammekyr som er hovedgeskjeften da. Noe sier meg at dere har funnet rette lokasjonen her foran søndagen? Ja, jeg vil påstå at det var den beste plassen, jeg. Og så skøyen bonde, ja, det har jeg sansen for. Men når jeg har hørt om sånne arrangement tidligere, det kommer ofte voldsomt mye folk. Hva tror du her på søndag? Ja, nei, jeg har snakket om borti 2000 her, det høres mye ut, men ja, ja. Har du plass til det? Ja, plass er det, men det er jo parkering da, vet du. Men nei, vi har kontroll. Du, Asle, hvor har dere hentet bordhendene? De har vi fått låne på kajen i Kopparvik. Ikke se hun, om det er Margaret enn den er hyset, det er jeg ikke sikker på, men det er i hvert fall en av de. Ja. Det er vi veldig glad for. De er kjempegode. Så vi skal hente 20 stykk. Inger Mente, er det du som har lagt både kaka og lapper her, eller? Ja, det er det. Ja, det er nystekte lapper der. Ja, så det håper jeg smaker. Hva folk som tror du blir på søndag? Det er ikke så godt å si. Det er VRO, vet du. VR-avhengig for mange der, men jeg får håpe det blir mange. Håper 1000 mann gjerne. Ja. Nei, jeg vet ikke. Hvordan er VR-varslet til søndagen? Jeg tror det er ustabilt VR. Som du ser, vi gjør litt helgardering og tar bordene inn. Og så håper vi selvfølgelig at det blir sol. Ustabilt vær og stabile bønder. Stabile bønder. Altid stabile bønder. Så dette blir bra det. Det blir kjempebra. Sånn. Nå kan jeg sette bjerrepålene mine her. Sånn. En der og en der. Det du skal vise frem på åpen gard, Torsven, på søndag, det er denne no-fence-teknikken. Forklar hva det går ut på. Ja, det er jo en satellittgjerde på en måte. Så jeg har på sauene eller kydene, hvor de går med et halsbånd, så går på GPS. Og så kan jeg tegne da, i appen her hvor jeg vil ha det virtuelle gjerdet, som jeg sier. Ja, og nå tegner du akkurat den merke som du står foran her. Nå lager jeg et beite her, ja. Kan jeg lagre det, og så kan jeg kalle det for open gard, for eksempel. Så. Ja, og nå ser vi at her er det ingen gjerder, men her kan du slippe ut dyr etter at du har tegnet det inn på kartet ditt. Ja. Hvorfor det? Hvorfor stikker de ikke av? Nei, her skal jeg ha med meg noen sauer, ja, til helgen. Og så når de går med dette halsbåndet, så registrerer de posisjonen, og når de kommer ut til grenser, så vil de få et lydsignal. Og det lydsignalet, det har sauene lært seg at det betyr at nå får jeg snart støyt. Så når de har prøvd det 2-3 ganger, så snur de med en gang de hører lyden.
Ja, du har ikke, det har ikke hendt at de har stukket av, altså? Ja, det har jo hendt, men det er det beste gjerne jeg har hatt på sauen mine, for å si sånt. Ja, betyr det at du sparer alle gjereutgifter fra nå, eller? Ja, det er, i hvert fall et voldsomt godt verktøy til å kunne ta i bruk områder der det ikke er gjerer, kan du si, eller der det ikke er hensiktsmessig å ha gjerer. For eksempel har jeg noen som går på den gravhaugen med Bø ungdomsskole, der går det 3 sauer, og holde vegetasjonen der, og så har jeg en gjeng med kyr som går opp i lyngheier og beiter. Så det åpner for ganske mange muligheter, ja. Det er traktorer i alle størrelser her på gården? Ja da, vi har fått tak i noen, så det er blitt sponset av de forskjellige sosiale traktorer. Så vi skal ha at unger kan få kjøre på trøtraktor, det er hesteskokasting, det er melking også, og det er, ja, jeg kommer ikke på alt. Så det blir gøy i alle fall. Ja, det blir kjekt. Bare håper folk kommer. Ja. Velkommen til Åpen Gård! På søndag klokka 11.